Sven Helstrup, du oppsanger ved Oslo Lysverket. Hva slags jobb er det? Ja, altså, det å dirigere kabelstrekket da, hele veien nedover. Når vi liksom har flere folk med, da, så det å stanse og sette i gang strekket etter hvert som strekket skal gå fremover. Altså. Hvor mange mann er med på et sånt strekk? Ja, vanligvis så har vi mellom 40-50 mann da, som vi får liksom folk fra arbeidskontoret da, som... Men akkurat nå så skulle vi prøve en ny maskin. Derfor det litt mindre folk her i dag enn flere her, altså. Hvor lenge har du holdt på med denne jobben? Ja, denne jobben har jeg holdt på i vel 8-9 år, nærmere 9 år, har jeg liksom vært oppsanger av Oslo Lysverket, som det så pent heter. Er du alene om denne jobben, eller er dere flere? Nei, jeg alene om det. Så... Vi var jo en 3-4 mann da, altså forut da, altså, som har liksom gått etter hverandre da, så jeg liksom siste mann da. Så nå ble det vel antageligvis den siste siden vi har anskaffet oss denne strekkmaskinen som nå skal overta all strekk da. Så hvor langt det strekket her? Dette strekket som vi holder på med i dag, det 575 meter. Er det et langt strekk eller? Ja, det vanligvis. Det varierer mellom 550 og 575 på hver del, altså. Så denne her kabelen her, den skal gå fra Smestad til Ris transformatorstasjon. For vi skal ha ned et sånt større luftstrekk her, altså, når den liksom ferdig. Det lengste strekket du har vært med på? Det lengste strekket jeg har vært med på, det var på 612 meter. Det var det lengste, og da hadde vi vel 100 mann som dro. Kom igjen, gutter! Legg dere godt i selen, alle mann. Så prøver vi inn. Dra samtidig med maskinen. Kom igjen. Og samse tak nå, så får vi den i gang. Og den rusler og går. Og legg dere godt på tauet, alle mann. Og bruk hele kroppen, ikke røkk. Der har vi taket på den, ja. Kom igjen. Og samse tak nå. Vi har tatt den før. Så en bonde med respekt for seg selv.